Hvor er vi? Nå er vi på flyplassen til Oslo. Gardermoen. Gardermoen. Vi har vært så flinke å sjekke inn på forhånd. Så vi kan bare gå rett inn. Kloke av erfaring, så gjorde vi det. Hvilken erfaring har du gjort da? Jeg har gjort en erfaring som sier at det er viktig å legge seg litt tidligere. Og ellers så må man dra andre former for kollektivtrafikk. Jeg har lært at det er lurt å ikke fortsette å sove når alarmen går. Og, det kan jeg støtte opp om. Og så lærte jeg også at det er lurt å be den andre om å ringe hvis man ikke svarer på tekstmelding. Vi har et vanntett system. Skal vi prøve? Det funket jo. Skal vi gå inn? Ja, skal vi prøve på det? Ja. Buss for fly. Buss for fly, hva skjedde? Det var kort kø, og så var det veldig mye mennesker, for alle sto her inne. Vi fant jo ikke det nå. Så er det noen som noen har smørt seg inn med haj. Hvem enn det er? Takk! Hva skjer? Sånn, hvor er vi nå? Nå er vi i Wien. Nå er vi i Østerrike. Faktisk, nå har vi kommet ut av flyet og så på flyplassen og venter på en buss som skal ta oss til riktig sted. Gikk flyturen greit? Ja, det var noen harde seter som de besluttet med. Men bortsett fra det... Noen unger som satt og hylte foran oss. Noen unger som ble litt uenige. Ja. Og en lite oppdragende fadelig hånd som satt på andre siden. Men du, nå har vi vært i Østerrike. Ja. Nå kan du dra til Slovakia. Nå drar vi til Slovakia. Ja, ja. Hva synes du om Østerrike? Var det bra? Jeg synes at første inntrykket er godt. Første inntrykket er godt? Det er godt. Litt kaldt. Litt kaldt. Men også litt varmt. Også litt varmt. Litt varmt og litt kaldt. Mye varme. Varmen hjemme. Ja. Nå er vi på bussen til Bratislava. Det er vi. En eller annen form for motor da? Jeg tror det motoren her. Det ser sånn ut for det biler her. Det er litt... Merker jeg at personlig hygiene står ikke i fokus hos alle våre medpassasjerer? Nei. Har du lagt merke til det? Ikke fokus. Ikke fokus. Men det står på lista. Ja, det tror jeg er prioritert relativt langt ned. Lista er lista. Lister får være lister. Jeg kan bare si at lister kan være lister. Lister kan være lister. Ja, lister er lister for en gang skyld. Og da er det Pressburg neste. Det er det. Og jeg ser jo det her at det er... Jeg ser ikke ut som om jeg havner i noen morgendrush eller noe, kanskje det er over. Nei, jeg tror ikke det er generelt lite som skjer her. Ja. Da er vi bussterminalen, Bratislava. Hvordan karakteriserer du den? Det er litt sånn... Det er litt etterslep på etterfyllingen av lysstoffer, og jeg tror at den er bygd som på 70-tallet. Du tror ikke det er et mønster, altså? Nei. Det kunne vært det, hvis det er blink... Lysstoffmønster? De blinket i takt, så hadde jeg kjøpt den. Men, skal vi se hvordan byen ser ut? Det kan vi spørre. Sånn ser byen ut, da. Da har vi sett den. Sånn, da har vi sett den. Da kan vi dra tilbake igjen. Da drar vi hjem. Da drar vi hjem. Ja, men det var en fin tur da. Mm-hmm. Ja. Hva er det jeg finner for nå? Du, jeg så prøver jo, det er en kirke som ligger her. Som var den første i Sognet. Første kirke? I den østlige forstaden av Bratislava. Ok. Den ble oppført mellom 1400-tallet, tror du, som er det? Ja. Det er en lang port vi må finne, som heter Vydrika. Det høres veldig polsk ut. Er den her? Jeg ser ikke noen port. Hvor er vi nå? Ja, nå er vi fremdeles i Bratislava. Vi er på vei til slottet. Det er masse flagger her, altså. Ja, vi liker flagg. Vi liker flagger. Det er sånn konsulatområde.
Men er det ikke, tror du ikke det har noe å gjøre med at det er en EU-formannskap her nå? Selv sikkert, for jeg ser at der henger et italiensk flagg til hvis du snur deg rundt der. Vi har sett flagget fra veldig mange land, jeg har ikke sett Norge enda. Kanskje for at vi er ikke så... Det er ikke så viktig da. Vi er ikke så tungt inne. Det er ikke så viktig. Det er her slottet. Skal vi gå på slottet eller? Er det slott? Vi kikker på slottet. Jeg tror vi skal ta en titt på det. Ja, kikker på slottet. Kommer vi til slottet nå? Nei. Har vi sperret av? Det er ikke til at det går her. Glem det. Vi fant slottet til slutt. Det gjorde vi. Det var mye oppover. Mye oppover bakke. Mye... Mye at vi måtte gå ned en sånn leirete bakke for å komme til en annen oppover bakke og sånn. Vi tok jo snarveien. Vi tok den absolutt lengste veien, men det er greit. Av og til så er det måten vi må gjøre det på. Der er det rett og slett en bro med et romskip eller noen flygende tallerken. Ja. Som landet der i 1965. Når det kommer, skal vi se på museet. Ja. Hovedmuseet. Ja! Det gjorde vi ikke bra. Nei. Men da filmet jeg heller ikke at vi aldri... At vi gjorde våre dødtørflige. Skriver du sms på do? Ja, man må være effektiv. Jeg er en mann i tiden. Jeg vil ikke legge telefonen opp på piss. Jeg liker tanken. Jeg liker tanken. Her er det et bilde av Borgen. Her er det en rød løper. Svær rød løper. Og gull speil. En rød trapp. Og jeg som filmer. Roma? Roma? Det er øverst der. La oss se. Jeg kan se at jeg er den statusen som vi synes vi står i stand her. Er det ikke den som står borte? Jo, det er vel. Dette er rommet vårt. Vi har fått tvillingsenger. Ja, kanskje. Og vi har fått et stort rom. Jeg tror vi trenger kort der, til å få... Og vi må ha sånn... Til å lyse. Du har lys, får vi lys av kort. Hvor er det lite lys her? I kortet lys. Det er lys for den. Vi har naturlig så, lys inne i rommet. Oi, nå skjedde det altså. Ok. Fantastisk. Hva synes du om rommet? Det her ser veldig gammel ut. Jeg er veldig fornøyd. Altså. Synes det er veldig rart at det ikke er... Og det er badekar! Er det badekar? Med plass til to! Oi! Boblebadekar! Well! Hallo! Well! Ok, da er det annet en liten vakuum mellom tidlig og sent. Ja, det er... Så vi må handle litt. Vi har litt problemer med det som vi kaller for tidsperspektivet. Ja. Ja. Når skjer hva? Når skjer hva? Det er alltid problemer når man er på ferie. Og på hvilket klokkerslett. På hvilket klokkerslett. Skal vi forholde oss til de begivenheter som skal finne sted? Tidlig klokke eller sen klokke? Det indre ur. Hva sier det indre ur? Det indre ur sier at etter at man har sittet ute og drikket to whisky og tre øl, så går man hjem og legger seg. Eller, hvis man er på en tur, så betyr det bare en liten pause. Hva gjør man i den pausen? Den pausen, man tar til vettet og hører på hva magen har å si. Så vi skal finne en butikk og finne noe å kjøpe som vi skal spise opp og kanskje konsumere. Det tror jeg. Jeg spurte henne i resepsjonen hvilken vei skal vi gå, og hun sa vi skal gå den veien. Så vi leter den veien. Ok, fant vi butikken. Ja, vi fant butikken, men... Har vi vært der? Nei. Fordi at vi har... Hva skjedde? Man blir fascinert når man kommer til en ny by, nye gater, nye måter å forholde seg til et urbant senter på. Noe som har... Ja. Man blir mer fristet av øl enn å gå i butikk. Det er en pen måte å si det på, men ja. Ja. Hvordan er det å stå i en matkø når du venter på å gå på do? Skal du betale maten din? Ja, så er det kanskje man er litt uenig om hvor mye han skal betale. Det er jo... Så du krangler på prisen? Ja.
Vi kan prute da. Ja, men den kan ikke koste så mye. Jeg kan ikke koste så mye. Nei, den jo brun på siden. Så sitter vi på den der slovakisk Anne-pub. Er det bra? Det er som vi har snakket om tidligere. Den tjekkiske versjonen av møte den norske juletradisjonen med ribbe. Og møter et annet dyr. Et annet dyr. Og dette her jo noe vi igjen kan gjøre som en alternativ til kulturell utveksling kulinarisk sett. Men det er roasted duck. Det skal helstekes. Dette her jo ikke... Det er, jeg føler det her en oppskrift du må lære oss. Det ikke kokt damm. Det ikke det. Det ikke kokt damm. Ikke kokt damm. Det her må læres, men gjerne sånn interkontinental utveksling av kulinariske ferdigheter. Det så bra. Det så godt. Nå må jeg bare legge ved kamera. Ok, nå har vi vært og spist middag. Vi er litt trøtte. Jeg har egentlig bare lyst til å gå og legge oss. Ja, vi fant jo et jobb med et hotell. Ja, vi gikk en bakgate som vi egentlig ikke skulle gå inn. Men i og med at vi var så nære målet som det vi var, som det vi er nå, nå ser vi utenfor. Nå ser vi utenfor hotellgjengen. Det gjør vi. Vi har egentlig bare lyst til å bare ligge oss ned og sove. Det har vært mye mat. Mye mat og mye stå opp tidlig. Mye stå opp tidlig og... Mye trapper. Vi trenger litt rekreasjon. Vi trenger litt rekreasjon nå. For å få sånn, den fulle følelsen av å oppleve et nytt sted, så må vi på en måte ha alle sansene. Det må være en hustilt, og vi trenger å gå viktig. Opp. Jeg gleder meg veldig til å bare strekke på tærne igjen nå. Simen, det høres som en god plan. Skal vi? Skal vi bare si liksom god natt? Det dag to. Dag to. Står du og ser på hus? Står du og ser på et ungarsk hus. Vi tror det et ungarsk hus. Det jo egentlig en gammel ungarsk by. Ja, det har vært. Det har vært blant annet. Det har vært ungarsk, og det har vært østerisk, og det har vært... Jeg tror... Tjekkoslovakisk? Tyskerne har vært en av tradisjonen tro, som de har vært flere steder i Europa. Ja. Jeg tror noen har glemt å betale han som skulle reparere første balkongen, men... Er det hit vi skal, eller? Vi prøver det. Ja, det er... Nå ble jeg litt usikker her, for jeg ser mye biler, lite fotgjengere og... Geir! Det er en park her, og det er ikke lov av hunden her. Dette er en park hvor svært få ting er lov. Kom, la oss se på det andre forbeskjeltet. Kom! Åh, er det flere ting som ikke er lov? Det er da ikke lov til å ta med seg campingvogn eller sette opp telt. Nei. Du har ikke lov til å ta med seg søppel, ikke lov til å bruke søppelbøttene her. Nei. Bål, det greit nok. Nei. Plukk ikke blomster, og gi ikke blomster til de andre parkene her. Øks og kniv! Men vanlig våpen er greit. Det vanlige våpen er greit, og du kan henge opp den norske flagget. Norske flagget også, gitt. Nå har vi sett det jo. Nå har det vært noen nordmenn her. Men røyking inne er lov. Røyking inne er lov. Selvfølgelig. Det er UFO-tårnet. Går det an å gå inn i UFO-tårnet? Jeg håper det. Vi sjekker. Vi er her. Det er jo et slags kontor der, vi sjekker det. Hvor er vi nå? Nå er vi oppe i UFO-en, fordi at alle gode UFO-er er utstyrt med en bar. Ja, så har vi UFO-barn. Vi har slått oss ned med en barn. Vi har jo utvalget. Vi har utvalget. Det er mye bedre enn flere andre steder vi har sett. Så hit kan vi gå igjen. Man blir bare veldig svimmel om å gå opp de der skrå trappene. Du var ikke noe glad i det? Nei, jeg fikk sånn fysisk ubehag av å gå opp dit. Jeg er ikke bare fysisk. Ja, det skjønner jeg. Vi har byttet beite fra høyt over bakken til under bakken. Nå er vi i en kjeller. Det er en kjeller. Tror du de har noe mat der? Jeg ser de har menyer, så det lå ganske bra. Det lukter jo godt. Det lukter veldig mat her. Han går mat til. Det er vanskelig å bestemme seg hva man skal gå for. Det er så mye vi gjør, men... Det er pork, det er poultry. Vegetarian, kanskje ikke at det er en fried mushroom.
Og det har gått, men har gått noen ikke denne gangen. Ikke dag, kanskje? Jeg tror at vi skal være... Jeg tror at vi er der i dag, at vi går for... Hva tror du? Roast knuckle. Det en... Knokkel? Knokkel. Mm. Knokkel med noen kjøttslinter oppå. Den? Det den. Wow. Wow. To av dem, da. To av dem. Og så får vi se hvor vi, om vi i stand til å gå etterpå. Ok, hva har dere fått her nå? Vi har fått svineknoke, en urøkt. Det urøkt, det røkt. Og en røkt versjon. Foran oss har vi poteter. Grillet poteter, uten salt. Dette blir veldig spennende. Dette blir veldig, det blir veldig godt. Vi er veldig gode sen lunsj, type lunsj. Det er typisk svakisk lunsj. Typisk svakisk lunsj, alle spiser sånn her hele tiden. Og så okay. Har vi øl. Snart er det tungt, så nå må vi gjøre mer. Det svarer mer. Ja, vi har hatt en liten pause hjemme på rommet. Ja. Vi skal prøve å finne et sted å drikke. Nå ser jeg bare Helling her, så jeg blir litt... Men du svarer jeg, hei! Sånn. Du, Nari, på at jeg tror at dette er en sånn åpen plass mellom to bydeler. Ja, jeg tror det også. Det en kirke der. Kirketårn. Det veldig sånn fin arkitektur her. Det en veldig spennende, by på alle mulige måter. Ja, den veldig fin, synes jeg. Ja. Den har vokst. Den har vokst. Den har vokst på oss. Den har vokst på oss. Vi hadde litt, kanskje vi var litt... Begynnelsen så litt sliten ut. Ja, altså... Den har blitt penere. Vi trodde kanskje det var sånn mislykka post bygningsmessig utspredelse, men det flyttet seg til å bli veldig overbevisende at det var fordomstid. Den blir veldig mye bedre etter hvert. Altså. Veldig mye bedre. Jeg synes det. Jeg tenker sånn, det litt sånn, de ser nok til hva Praha har gjort. Og prøvde å etterfølge det, ja. Jeg tenker litt sånn, dette her litt Praha før de begynte å pusse opp. Ja. Jo, men jeg tenker det altså litt mindre, kanskje. Litt mindre, selvfølgelig. Ja. Mindre i både omfang og, folketall, men... Ja. Hva skal vi treffe nå? Nå skal vi treffe hvem som går ut på en fredagskveld. Fredagskveld i Bratislava? Ja. Fredag i Bratislava, det er hva du får nå. Se på tårnet, det fint. Nå vi på et torg. Det vi, og... Og for å, siden vi inne på det, så kan vi ta en liten parallell til ja. Brussel. Ok. Tenker, du ser likheten med Brussel. Hvis du ser ornamentene, de sier da at dette her er håndverkernes kvartal. Eller... Altså, vi var jo på slottet i går, og der var det en del utstillinger om guilds. Riktig. Altså laugene. Riktig. Og de hadde sine egne stempler. Og du hadde forskjellige typer laug. Du har tømrelaugene, du har murelaugene, du har matlaugene. Du har alt... Våpenlaugene. Våpenlaugene, ja. Du har skinnforlige... Alle de her laugene har... alle de her laugene har liksom sine stempler. Ja. Og de hadde ikke trådsted rundt et konsentrert sted i byen. Ja. Og jeg tror det her... Så du tror de hadde lauguhuset var her? Lauguhusene tror jeg lå rundt på denne plassen her. Ja. Det gir mening. Det gir litt mening, for det er samme som i Brussel. Da må jeg nok Brussel. Gå hjem og lese litt på nettet først, for jeg vet ikke noe om det, men... vi skal ikke være hverken bombastiske eller passante, men jeg tenker at... Jo, jeg tror at det har noe ved seg. Jeg tror at det her var... Ja, bare for å si noe. Jeg har vært i Tallinn. Der har du Laugmuseet. Ja. Og der hadde Laugene sitt eget hus. House of Laug? Der har du eget Laugmuseum. House of Laug? House of Guilds. House of Guilds. House of Guilds. House of Guilds. Jeg har ikke funnet egen House of Guilds. Nei, det er skjønt. Men altså... Det finnes nok. Jeg innbiler meg også, men jeg tror at dette her er... Det kan være at det er noe som vi er lurt til å tro. Ja. At vi, at vi biter på det store agnet. Store agnet, huk, sluk og vespist alt. Men de her laugene finnes jo. Eller fantes. Fantes? Oi. De ble utmanøvrert når industrielle revolusjonen kom inn. Det var liksom da når laugene på en måte utspilte sin rolle. Fikk sin egen rolle utspilt. Det ble en laugkrise. Laugkrisen. Laugkrisen som endte med at de gikk i...
Vi gikk egentlig nedenom og hjem, tror jeg. Hadde vi laug I Norge? Ja. På samme, I samme grad? Vi har det den dag I dag, men deres ja. Politiske innflytelse og innflytelse på alt annet I samfunnet minimal. Hadde de sånne stempler? Ja. Ja. Ok, ja, men det jo veldig interessant. Mm. Jeg har funnet ut, vi skal stille spørsmål ja. På en pub til de som jobber der. Vi gir ikke å filme at vi spør deg. Men vi skal spørre om, skjønner de fra Slovakia tjekkisk? Som kan være ganske sagt. Kan vi stoppe tilfeldig på gaten? Orker jeg ikke. Jeg kjenner ikke. Det holder at vi snakker om det etter at vi har gjort det. Ok. Eller vil, det morsomt hadde vært å få det på film, så må få det vil, med på tegn. Vil du snakke med noen? Nei! Vil du gå over til noen på gata og spørre om det? Hvis det veldig imøtekommende. Ja. Se. Sveip rundt. Jeg ser ingen som sånn... Det var ingen her akkurat her nå. Kanskje vi utsonder et eller annet som ikke direkte imøtekommende, jeg vet ikke. Det får vi til. Det får vi til. Eller så kan vi ta det opp etterpå. Jeg tenker sånn at vi finner et sted hvor både A og B møtes. Det høres ut som en god idé. Skal vi gå på det samme stedet som vi var og drakk kaffe I går? Ja, det gjør vi. Okay, kanskje vi kan få de I tale. De kan tale. Kjempeforsomt. Da har vi spurt et par folk om de har lyst til å snakke om forskjell på Tjekkia og Slovakia. Hvordan gikk det? Nei, de var interessert I å snakke om det, men de ville ikke filmes. Hvorfor, de vet jeg ikke. Kan være at de har en sånn egen oppfatning om hva personlig frihet og hvor mye de skal gi seg selv, de vet jeg ikke, men vi har snakket med 3-4 personer, og ingen vil bli filmet. Hva sa de? De sa at tjekkerne har på en måte vært konsensus, og lagt føringene for hva som skal forstås. Slovakene forstår, men de forstår på tjekkernes premisser. Ok. Så de forstår hverandre, ja, men jeg føler at det er et eller annet der. Siden det noe der. Ja, det noe der. Kanskje den lille mullvarpen med Landis tjekker jeg ikke I Slovakia, hvem vet. Kanskje det, de føler at de burde vært med på den prosessen, fått internasjonal anerkjennelse, men de vil ikke bli filmet. De vil ikke snakke om det på kamera, men de vil snakke om det. De vil snakke om det på, hvis du på ser... På sine premisser. På sine premisser, hvis du ser sånn en mot en, og så under 4 øyne, veldig gjerne. Ja, men det greit. Når kameraet kommer frem, så flyr de kameraet sånn... Så det ute som snakker om det. Da det no. Så, det greit. Så de må få lov til, vi respekterer... Nasjonallivets fred. Nasjonallivets fred. Nasjonallivets fred. Og vi vil ikke lage noen sånne interne konflikter. Nei, det greit. Ok, jeg her. Vi har litt nattmat. Ja, vi prøver. Klarer du å fremskaffe det vi skal? Jeg håper det, så nå får de som sender oss, skal vi ha. Vi håper jo 2 bacon og egg bagger. Yes, veldig bra. Alright, da har vi kikket ut. Da skal vi kjøre båt. Er det båtvær I dag? Jeg hadde sett for at det skulle være litt sol, altså det... Ja, litt mye sol kanskje, men det ser ut som det har regnet litt. Ja, enten del tror jeg det helt rå på å spille gata. Ja. Oi, der det en som ikke ordner Halloween. Oi, stakkars. Kutte. Så kan det gå. Nå overlevde det ikke. Ja. Stakkars. Så kan det gå. Reisedokumentet her, klare. Man skal ikke... Man må ikke tulle med det. Nei, man må ikke tulle med det, og man må ikke ta lett på disse som bor I dette og andre nærliggende land, og ja. Kontroll og dokumenter og papirer, de skal ha I orden.
Nå! Nå! Vi går opp den trappa der borte. Vi kan prøve på den. Dette altså lyn. Ja! Det litt større bygninger her enn i Bratislava. Litt mer trafikk. Litt mer trafikk. Da vi. Det en vinerstang. Det en vinerstang. En vinerstang. En vinerstang. Det et halvt brød med ketchup, sennep og pølse oppi. Så bra. Dekker alle næringsbehov. Vi har ikke spist noe i dag. Det sånn var på tide. Skal vi prøve å finne ut hvor vi skal bo? Vi skal bo oppi gata. Oppi gata? Ja, en del gater opp. Ja, men da... Skal vi se om vi finner det? Ja. Da har vi makkeren. Nei. Ok, nå har vi kommet til en annen plass. Jeg tror det Nasjonalbiblioteket. Nasjonalbibliotekplassen. Ganske stor. Dette her da Josefs plass. Josefs plass. Josef. Frans Josef. Oi, greit. Her det hesterøddeløp. Hesterøddeløp. Vi har fortsatt ikke kjørt karjor, men det kan vi sikkert gjøre noe med. Jeg tror vi har funnet hotellet. Vi har funnet hotellet? Yay! Da det i hvert fall. Nå kan vi leie oss inn. Med våpenskjold, det antar jeg. Hæ? Hotell med våpenskjold? Med våpenskjold. Det kan vi ikke. Sånn. Innbrudstyver dør når du... Jeg liker den nøkkelen vi har fått der. Det var veldig diskret. Veldig diskret nøkkel. Kan du se hvor vi bor? Hotel Savoy. Vi bor på rom 35. Skal vi gå og gjøre Vienna utrygg? Ja, mulig at hun gamle dama som bor i leiligheten har kunnet komme tilbake og rydde opp litt, men se om det er. Ja, det hadde jeg tatt pris på. Det hadde jeg tatt pris på. Ellers er jeg også veldig fornøyd med at vi har fått gedigen garderobe. Og det lukter litt bæsj i gangen. Lukter litt bæsj i gangen og... Men det overlever jeg. Verre ting har skjedd. Hvor vi nå? Nå vi på Glasmorsmest. Glasmorsmest? Der skal vi spise vin. Der er vi. Der skal vi spise vinerschnitzel. Vinerschnitzel. Jeg hører med. Urschnitzel. Hvordan øl det her? Det veldig godt. Det pasteurisert? Det virker sånn. Det litt pasteurisert. Det litt pasteurisert. Ja. Men det skriver at det lagd i et saltkammer. Et saltkammer? Det smaker ikke... Smaker det salt? Det smaker ikke utpegget salt. Nei. Ok. Så en bit av vi schnitzel. Nå, tror jeg. Hva er dommen? Det blir spennende. Så tager man så litt sitron. Passer ikke på den syrlige smaken. Passer ikke sprut opp på dyp om bordet ved siden. Litt klønt at man har skåret seg fingeren og svir med sitron. Men... Ja, det var innenfor. Det var innenfor? Mm-hmm. Ja, nå skal jeg også prøve. Ok, jeg, hva har skjedd nå? Du, nå har vi en ganske... Nå har du fått en deilig glass, eller? Ja, du, nå har en ganske rar situasjon inntruffet. Ja, hva inntruffet? Vi har forsøkt oss på fordi at liksom, vi interessert i mangfold kultur, og at ting skal være økologisk og biologisk. Selvfølgelig. Derfor så tok vi med å bestille økologisk øl. Ja. Og det smakte like mye som luftboller og ventesuppe, egentlig. Så, det en ølen der borte. Denne her som jeg kan sette litt bort. Det ser jo ganske god ut, da. Jeg kan ta en slurk. Skål til den. Ja, jeg vil jo si at den har god konsistens. Men det smaker som vann. Det smaker som vann. Nei, det er jo ingen smak med, her. Nei, helt riktig. Det er ikke noe smak. Med ølfarge og sånn... Hvis du hadde en konditorfarge som heter ølfarge. Grå ølfarge. Udefinert grå masse. Udefinert grå masse. Så... Hva gjør du med det? Nei, vi setter den bort, og så bestiller vi den. Ja, vi kan ikke sende den tilbake, det kan vi ikke gjøre. Nei. Vi kan sette den bort. Vi kan bestille en ny øl. Og det tror vi sannelig. Det er jo alkoholig. Det er det jo, men det er ikke alltid at det... Det er ikke alltid det hjelper. Er utslagsgivende på kvaliteten på det greiene her. Selvfølgelig. Jeg tror vi bare setter den litt sånn bort. Jeg har ikke lyst på det. Bort i kurven? Bort. Du er ute og spiser det? Ja, du! Litt å drikke. Ja, vi prøver å
vi prøver å finne en sånn døgnåpen butikk. Jeg tror vi har den her. Vi har funnet noe her, tror jeg. Den... Spar. Spar. Spar det du har. Nå har vi sittet på Pub Lignot. Ja. Det åpent? Nei! Det var helt svart. Verdammt! Verdammt. Som, som de sier her. Hvorfor gjør de dette mot oss? Jeg føler det veldig urettferdig. Vi hypp å bidra til økonomien, og... Østerriks økonomi kan ta imot. Og vi får ikke gjort det. Men de velger å la være. De velger å ekskludere oss. Fitt i fasen. Hvorfor gjør vi det? Det vet jeg ikke, men vi må, finne noe annet da. Vi leter og leter, vi finner ingenting. Hvor det blitt av alle... Det veldig rart. Alle de her corner-butikkene. Hvor han karen som selger mineralvann, humor og... ...bluferdig informasjon? Finns ikke det i byen, liksom. Det bare... Alt låst og... Låst og lukket. Låst og lukket. Låst og lukket. Siste dagen. Ja! Vi må ha litt frokost. Frokost viktig. Jeg kunne det en litt sånn... Koselig restaurant. Koselig kafé. Kafé er det kanskje? Mm. Er det restaurant eller kafé? Det er fra kafé, det står kafé på skiltet bak. Ja, det står kafé på skiltet. Og de har kaker her. Det er kaker. Så da må du ha kafé. Og det er sprit. Det er sprit. Ja. En spritkafé. En spritkafé. Kafé sprit. Kafé sprit. Så nå sitter vi på kafé sprit og har bestilt alt annet enn sprit. Ja. Man har vin, så må man teste konditori. Det må man gjøre. Dette blir spennende. Det var litt utvalget. Ja. Hva ble det til slutt? Dette her ble en kardinalsjokoladekake. Kardinalsjokolade? Det må være spennende. Det er så greist ut. Jeg vet ikke hvordan den smaker. Det ser ut som en sånn napoleonskake som har blitt trimmet. Hva kallte du det? Sånn som en napoleonskake med... Med trim, ja. Turbo. Med turbo og napoleon. Maroni heter den. Maroni. Da sitter vi på Notten Beisen. Og nyter litt sprudlevann. Det må du ha på tur. Hva egentlig en beisen på? Du, det bra spørsmål. Det jeg blir visst. Jeg merker at det her kommer mine kunnskaper i kort. Det faktisk sånn kneipe. Ja, det det. Sånn, om det tilsvarende den tyske kneipa, det litt usikker på, men de serverer sånn tradisjonsrik mat. Det kraftfôr. Det kraftfôr, vinnersnitsel. Sauskriktet og knøden. Knøden og store ting. Eisbein og... Kokt kjøtt. Kokt kjøtt synes jeg veldig lovende ut, og det blir kan et par rykket kan du få, du kan få forskjellige typer fisk har de her, ja. Selvfølgelig vin og skitt, synes jeg mange bestemmer dem. Det som det søndag i dag, så det sånn... Det liksom, mange steder som ikke åpent i dag. At en souvenirbutikk ikke åpner, det synes jeg er rart. Souvenirbutikk som ikke åpent på en søndag? Det synes jeg er det synes jeg er veldig spesielt. Mulig at ikke de har noen store pågående på søndager, men jeg ville tro at det var viktig for dem å selge seg souvenirer. Og hvis det var turister som drar ofte på søndager, som har hatt en weekend, så burde de ha åpnet. Du kunne fått sånn. Det bare en kommentar, altså, det, for min søndag. Det vet vi jo ikke. Nei. De har vært der før oss, for å si det sånn. Tydeligvis. Det noen som har tatt en sjefsavgjørelse på dette her, men... Så... Noen sjefer er der ute. Det finnes sjefer. Fire sjefer, og de har tydeligvis myndighet. Jeg har noen vin i Kagelspitz, tror jeg. Det er så veldig godt ut. Og du har noen pork? Jep. Var det bra? Jep, dette her var veldig godt. Hva den klumpen på? Det knødel. Det knødel, ja. Hva det som en knøyde skulle være? Det her er søndagsmiddagssted over alle i Wien. Dette er typisk det jeg oppfatter som en østerisk restaurant. Hvor all walks of life kommer sammen og spiser en søndagsmiddag. Jeg skal si at jeg har hørt veldig mye om østerriske, vienske søndagsmiddager. Ja, du, det har jeg... Dette var et sånt sted. Dette her levde opp til alle... På alle mulige måter så levde dette her opp til forventningene. Her var det stappfullt av folk. Stappfullt av folk, og... Et smil om munn. Folk stod i kø for å komme inn. Det skjønner jeg godt, for det er veldig god mat. Og vi slapp oss i kø. Vi er jo oss. Vi er oss. Vi skjarmerer oss. Sklei rett inn. Vi skjarmerer oss forbi enhver kø. Ja. Det var hyggelig betjening. Veldig hyggelig betjening. Med veldig mye å gjøre. De er veldig effektive. De er veldig effektive. På en god måte. Så hvis du skal til Wien, så
Reintalers Weissel, bra sted å dra. Se, det går noen inn med en gang. Går noen inn med en gang. Ja. Så fort noen kommer ut, kommer noen inn. Hva skal vi gjøre nå? Vi må finne et annet sted. Du, jeg tror vi skal gå og finne Stefans plass. Stefans plass, det gjør vi. Nå har vi inne på det som vi snakket om I Praha. Hvis man kan lage en statue, lage en statue. Men liksom, jeg merker at forskjellen på Praha og... På Praha og Wien. Ja. Det at liksom, hvis du kan utsmykke statuen. Ja. Så gjør det. Og de bruker gull. Ja, her har vi ikke svart på noen ting. Det er ganske kostbare saker, altså. Dette her er... Dette her må være et eller annet som gikk ganske, ganske bra. Jeg tror ikke dette her noen monument av første verdenskrig. Jeg tror ikke heller. Du ikke der. Jeg tror det noe de fikk lov å beholde, til tross for... Til tross for mye gråt og tenners gnissel. Gråt og tenners gnissel. Men nå jeg litt rustet på latin, så jeg skjønner ikke helt hva de har skrevet. Tibi regi soliculurum immortali. Un in essentia et trino in persons deo. Oh ja, du må huske på å bruke deo, det det står. Disse her brukte deodorant. Disse brukte deodorant. Sånn går det hvis du ikke... Men hvis du ser på han karl som står med sverdet. Ja. Han som står I... Midten? Ja. Ja. Han har den der Habsburg-haka. Det en Habsburger? Han hadde jævlig innbitt. For å si det på en pen måte. Han en taler. Han var veldig slank. Det mer enn... Det bare Habsburg, det da. Han så veldig slank ut midten. Ja, vi får slå det opp når vi kommer hjem. Det kommer spennende. Det ganske imponerende kirke, altså. Veldig. Sankt Stefan, var det ikke det? Jo. Og de har noe imponerende I kirken, ja. Det veldig mange av dem. Ja. Så de på hver gater noe sånt. Det det, så du skal ikke gå langt for å finne en god kirke. Hvordan går det? Nei, det akkurat nå. Det som jeg glemmer når man på tur at man ofte litt langt mellom steder man kan gjøre sitt fornødende. Ja. Og det... Jeg tror vi kan gjøre det her. Det kan vi prøve. Det ikke så mye sånn der folkelige barer her, egentlig. Det ofte mye, det mye restauranter og konditorier. Vi prøver. Hei, hei! Nå setter vi på amerikansk pub. Se på fotball. Har du lært noe? Fotballsøndag. Jeg har lært veldig mye. Jeg lærer jo stadig mer, men... som jeg sa til Parelli, det veldig mye regler og veldig mye... Mye småting å lære seg, for man skjønner som det fulle hele, men det morsomt, det kjempegøy. Jeg og jeg har en veldig god lærer I Simon, som Et skritt av gangen. Små skritt. Nei, men ikke, ja. Det det, men det veldig morsomt. Ok, siste kvelden. Hva forteller vin natta da? Den forteller til at jeg skal logge meg på. Hva skal du logge deg på? Unnskyld, jeg stod og skulle prøve å sende melding. Ja. Nei, vi har hatt en veldig fin kveld. Det har vært tradisjonelt måltid, og det har vært henging med de lokale. Hvor skal vi nå? Nå skal vi prøve å finne veien hjemover. Tror du puta der fortsatt? Jeg håper det fikk seg lekkasje, for vi hadde en liten lekkasje I masken lekkasje på hotellet. Som kan være ganske interessant. Jeg håper jeg klarer å lese Google Maps ordentlig. For det kan av og til være litt, en liten utfordring. Men jeg tror vi skal den veien her. Der det iallfall et slott. Da går vi mot det. Mot slottet. Sånn, nå går vi. Det flyet vårt. Det? Hvordan? Jeg tror ikke det. Ja, det tror jeg skal til Hanover. Du skal ikke dra herfra. De sier jeg skal dra herfra, men foreløpig så det bare Hanover om å få lov. Leder du deg til hjem? Ja, det alltid vemodig å dra, men... Alltid vemodig. Ja. Du skulle si halv til hotellet. Det gjorde jeg, på min egen måte. Så det vil være litt overraskelse de som kommer og rydder opp. Ja, det koselig. Det koselig. Det alltid koselig.